It is the 27th of March 1980. The Alexander L Kielland flotel is moored alongside the Edda platform in the Ekofisk area of the North Sea. Vi ble jo liggende svær fast da på Kielland på grunn av tåka om morgenen. Da begynner det å blåse opp til storm, og da kunne de heller ikke fly helikopter, så da ble alt innstilt resten av dagen. Så ble det vel en dårlig vær, ikke sant? Sånn at det ble besluttet at de skulle ta vekk gangveien og forhale vekk fra Edda. The shift changed at 1800. 212 people were then on board. Hadde vi jobbet et kvarters tid eller noe sånt, så hørte vi først et veldig kraftig dunk. Mer enn en vanlig bølge, for det var jo hele tiden litt sånn små dunk og bevegelser i riggen. Et ganske kraftig. Så kom det et mye større smell til, og da skjedde det noe, for da begynte riggen å tippe over. Og så skulle jeg hoppe ut av køya da, men da var det jo allerede glei, jo, både bordstolen ned til døra. Og jeg skjønte jo med en gang at det var noe dramatisk, og fikk sendt ut en kort liten nødmelding, mayday, Kielland velter. Det var vel alt jeg fikk sagt. One of the five support columns on Kielland had torn off, and the rig quickly listed. Alt ligger på skrå, alt raser rundt ned på dekk, og alle de høye lydene, de jernlydene. Jeg går videre bortover dekk der, og da får jeg plutselig se han, arbeidskameraten min, for vi jobber jo to og to i lag ute på plattformer. Da er han delt i to, for ankevaieren har slitet, tjukk ankevaier. Når den sliter, så blir det jo som en buestreng, og den har treffet min kollega og delt han i to. Og så gikk jeg jo til den livbåten som jeg hadde da, på en måte, livbåt nummer 5. Og fant en redningsvest da, som lå i en kasse der, og der sto jo en hel masse folk rundt der og diskuterte hva vi skulle nå gjøre, ikke sant? Jeg tenkte og vurderte det sånn da jeg sto der, at dette, han kom ikke til å gå rundt. Everyone on board tried to evacuate, but several of the lifeboats were crushed against the rig by the waves while being lowered. Så han ble slått helt i stykker, så jeg, for folk bare fløyt ut av han, så det sto meg jo og så på, så det var jo ikke noe å gjøre. Tenkte selvfølgelig på familien og var klar over at dette var så dramatisk at vi ikke sikkert at Steinar, som var min første sønn, at han vil oppleve faren med det. For det er såpass dramatisk innså jeg at det var. In the end, only a mooring cable prevented Kielland from capsizing. It came under massive strain from the weight of the rig. Men så røyk jo den der forankringsvaieren da, som ble så stram at han røyk til slutt. Og det var jo liksom drastisk å se på, for han slo jo i hele en del folk den, og han ble røyk den til slutt. Det var jo en stor, tjukk vaier. Og med en gang den var røyket, så var det akkurat som hun begynte å komme, tippe mer, nok så fort over. Da gikk riggen rundt, og vi hang jo fast inni, om det var røyr eller hva det var, inni livbåten, og himmelen som luftferd rundt inntil dette her stoppte, når livbåten da landet i vannet med bunnen i været. Da sto jeg på et punkt som var riggens høyeste punkt, og når han da tippet helt rundt, så ja, om jeg hoppet ut i, eller bare lot meg falle, men i alle fall så gikk jeg ned i vannet og ble dratt under av dragsuk og sånn. Så er det jo ikke noe oppdrift. Det er bare bobler, så jeg er nok en 10-15 meter nede i Nordsjøen.
Og så kom oppdriften, og heldigvis hadde jeg redningsvest. Da kom jeg opp som en prosjektil. Og når jeg kommer opp, så hele Alexander Kielland borte. Jeg ser bare de fire botongene. Og alle de tankene som gikk gjennom hodet da, når jeg lå der og tenkte at ja, nå drukner. Men så kom den jo opp igjen da til slutt, men det kunne jo ikke nytte å begynne å svømme mot Edda, fordi den stormen, så gikk du jo bare den veien vinden ville. Litt langt vekk så jeg en livbåt som fløyt, og begynte å svømme i den retningen. Men jeg visste jo ikke da, eller jeg tenkte ikke da om en gang hvor kaldt det skulle bli. Så kulla, det var det som var det verste. Jeg lå 20-25 minutter i vannet, og det var ikke mye krefter igjen da, før vi kom, ble dratt ombord i den livbåten. Men vi klarte ikke å redde alle, altså vi så det var noen som lå i sjøen, og tenkte kanskje kan vi finne et tau og få hive ut eller et eller annet sånt. Når vi så ut igjen, så var jeg borte. Når vi da kom inn i båten, så var man jo relativt trygg, selv om det var mye sjøgang, og folk var kalde, våte, sjøsyke, litt skadet, noen var skadet. Så var det jo sånn at dette egentlig så skulle Norman Skipper ha vært der som en standby-båt, men den var jo sendt til annen plattform, ikke sant? Så det tok en liten stund før Norman Skipper kom tilbake igjen og fant livbåten. Det ble prøvd i løpet av natta å overføre noen folk fra livbåten over til en supply-båt ved å hoppe fra livbåten inn mot supply-båten som hadde sånne nett langs skutesiden. Og noen klarte det, men vi fikk noen kraftige dunk i livbåten som gjorde at videre forsøk på det her med overføring av folk, det var ikke aktuelt. Og noen var så skadet at det var ikke aktuelt å få de over på den måten. The survivors who were unable to transfer were finally hoisted up by helicopters. Det var liksom en av de beste følelsene jeg kjente i mitt liv, det var når du hang i den stroppen der, altså, for det var helt utrolig god lettelse, for en følelse når du ble dratt oppi der. In the days after the accident, all the countries around the North Sea were involved in the search for the survivors and the dead. The work was extremely difficult and hazardous because of the long distances, the rough sea, the cold, the wind, the currents, and at times, very poor visibility. Letingen bak oss foregår med supply-båter, marinefartøyer, redningskryssere og flyhelikopter. The survivors are taken back to land. It takes time to establish an overview of who is missing or dead. But it finally becomes clear that only 89 people have survived. 123 people have lost their lives in the disaster. Er det prisen verdt? Jeg tror ikke at vi kan regne med at man her vil avslutte en virksomhet av denne typen. Derimot er det
avgjørende vesentlig at vi får brakt på det rene hva som har skjedd, hva som har kunnet ført frem til en tragedie som den vi nå opplevde, og at det her blir gjort alt som står i menneskelig makt for å forhindre at slike ulykker skjer. Alle våre tanker er hos dem som er savnet ute i Nordsjøen, og hos deres nærmeste rundt i de mange hjemmene. Sjelden ser vi det tydeligere nå at de er våre medmennesker, og at vi som nasjon og folk står sammen med dem. De sto i sitt daglige arbeide for seg og sine da ulykken rammet dem. Vi sitter igjen med sorgen, med tomrommet og med de mange spørsmålene. Når du ser tilbake på det så få timer etter, hva føler du da? Nei, jeg har ikke fått noen reaksjoner, jeg tror. Føler jeg ingenting nå? Det gjør jeg ikke. Ikke litt glad engang? Jo, selvfølgelig. Det er jo skjebens at du har sånn flaks som du har hatt. Det er jo bare flaks det som skjedde med oss, at vi kommer oss ut derfra. Alexander Kielland-katastrofen var jo en katastrofe som ingen trodde ville skje. Titanic kunne heller ikke synke. Ocean Ranger var verdens største plattform. Kunne heller ikke gå rundt. Kunne tåle monsterbølger. Kielland skulle heller ikke gå rundt. Det var helt utenkelig. Det var plattformen som ikke kunne velte. The Commission of Inquiry concludes that a fatigue fracture in a support brace on one of the platform's columns is the direct cause of the accident. The Commission finds that an inadequate weld has been overlooked and that a crack formed which has developed over time. Var den konstruksjonen forsvarlig til at den skulle bo på? Vi skal bygge en innretning og prosessanlegg og alt dette her. På en optimal måte, og så skal vi gjøre det sikkert etterpå. Tilnærmingen var jo helt håpløs. Det ble jo klinkende klart, også med utgangspunkt i Kielland, hvor han tok en boreplattform og omgjorde en boligplattform, uten konsekvensanalyser av betydning for hva dette egentlig betydde. Så konsekvensen av at tilnærmingen var håpløs, var jo at myndighetene måtte sette krav til at sikkerhet ble en del av designgrunnlaget fra dag 1. Og at risikovurderinger ble foretatt i forkant av valg av konsept. En kan være så trygg som en bare vil, men det er alltid en sannsynlighet for at noe kan gå galt. Den ulykke er jo alltid en kjede av uheldige omstendigheter som inntreffer samtidig. Og en må se både på konstruksjonen og på utstyret, og på de som gjør driftutstyret, og på kunnskapen til de menneskene som er ombord. The Kielland disaster was not the first serious accident on Norway's continental shelf. In 1977, an oil and gas blowout occurred on the Bravo platform. In 1976, six people died when deep-sea driller went aground off Fedje. And in 1975, three people were killed during evacuation of the Alpha platform. At the time, it was uncertain how responsibilities were divided between the companies and the many government regulators. Fordi at den hadde ikke et tilsynsregime som fungerte. En hadde ni forskjellige tilsyn på sokkelen,
og en kommuniserte ikke tilstrekkelig godt nok sammen. Og hver enkel myndighet hadde sin lille ansvarsbit og tilhørende regelverk. OD hadde bare et begrenset tilsynsansvar på Alexander Kielland, og det var boligkvarteret, det midlertidige boligkvarteret. Alt annet sortert under andre myndigheter, og hovedmyndigheten var Sjøfartsdirektoratet. Det har helt siden 1976 i hvert fall vært klart uttalt at her det behov for et samordning av regelverket. After Kielland, it was decided that the NPD would have overall responsibility for both fixed and mobile facilities. But it was still unclear what role the companies would play. Oljeselskaber og myndigheter, det var ikke klargjort hvem som hadde ansvar for hva. Og da kom diskusjonen, hva skal vi gjøre med dette regelverket? In 1985, a new Petroleum Act was passed. This stated that the oil companies are responsible for safety. Myndighetene lager regelverk, funksjonelt regelverk. Industrien skal velge løsninger for å tilfredsstille regelverket, og derved har de ansvar for valg av løsninger. Så opplever jeg at det som ble skjedd i etterkant av Kielland, det systemet involverte arbeiderne og ansatte og arbeidsgivere i samarbeid med myndighetene, har vært et system som alle kjenner seg hjemme i og tar del i og stolt av. Kielland-ulykken har vært et tydelig vendepunkt for denne industrien og for hele Norge. Vi har jobbet annerledes med sikkerheten siden 1980. Både når det gjelder myndighetsansvaret, hvordan vi har bygget opp regelverket, og ikke minst hvordan selskapenes ansvar har blitt tydeliggjort. De har ansvaret for sikkerheten hver eneste dag. En lærte jo av Kielland på alle områder. En tok inn lærdommen, gjør risikoanalyser, sørger for at alle hadde sikkerhetskurs. Vi sa jo det bestandig i ettertid. Ikke det første tur, men sånn etter hvert, så ble det jo en helt annen kultur og en helt annen sikkerhet i Nordsjøen. Heldigvis etterpå den ulykka, så ble det skjerpet opp i så mange ting. Men det er jo å ta det seriøst, at den vet jo aldri, for det var jo ingen som tenkte da på at det kunne skje. Og dermed så vet du jo ikke den dag i dag heller hva som kan skje. På den mest utenkelige tingen. Mulige og umulige situasjonene, ikke sant, for oss tenker hva. Hva kan skje for noe? Kielland-katastrofen demonstrerte jo at uansett så er det en sannsynlighet for at noe går riv ruskende galt. Det nytter ikke bare å si at ja, sikkerheten står i høysetten her. For det er ikke for alle at han gjør det. Vi skal aldri ha en ny storulykke. Derfor må vi hente fram Kielland-ulykken, og vi må lære av den hver eneste dag. Jobbe systematisk for å unngå en ny storulykke.